Det var Mira Craig, det, Who Make Ya, her I radioresepsjonen, og som vi fikk høre akkurat før sangen begynte, så har Tore da altså ikke onanert til denne musikkvideoen I løpet av påsken. Bjørte, har du? Ja. Ja. jeg sprakk, jeg tenkte jeg ikke skulle gjøre det, men hver musikkvideo som Mira Craig lager, så blir det en sånn topp der hvor jeg onanerer masse til den, og så gir det seg, og så kommer det en ny video fra Mira Craig, og så må jeg onanere til den. Og så gir den seg, og så kommer en ny video, og da må man onanere til den. Man kan nesten rett og slett ikke slutte onanere til musikkvideoen til Mira Craig. Vet du hva, Steinar? Nei. Jeg løy for deg, for jeg har ikke onanert til den. Det bare du som har gjort det, Steinar. Ja. Og jeg forholdsvis stolt av det. Ikke, jeg skal ikke si jeg veldig stolt av det, men jeg forholdsvis stolt av det. Ja, Mira Craig altså. Hvis du hører på, hvis du hører på. Ja, ja, ja.